Vi lager stjerneskudd. Ok, det er derfor du har disse, Leon. Ja. Ja. Vanlig stjerneskudd, ingrediensen er jo kaliumnitrat. Det er pulveret som brenner, det er en del av svartkrutt. Nå skal vi blande det med svovelpulver og karbonstøv. Ja. En variant. Men så tenkte jeg, hvis vi blander i litt aluminiumstøv i en type, ja, og så kan vi blande inn litt rødt fosfor. Ja. Tror ikke det blir bra? Ja. Og så hiver du ned litt bindemiddel, da. Ja, så lager vi det som en deig. Her har jeg 20 gram kaliumnitrat. Da trenger jeg en 5 gram svovel. Ja. Blande den oppi der. Og så skal jeg ha en 28 gram karbonstøv. Hjemmelagd karbonstøv. Ja. Der, 20 gram. Sånn. Det er de tre ingrediensene. Nå trenger jeg bindemiddel. Nå bruker vi gummi arabicum. Nå lager vi ett stjerneskudd, eller to, av den sorten. Og så blander vi nye ingredienser. Ja. Dette må tørke i 48 timer. To døgn. Se nå. Nå må vi få dette hengende. Ser du her? Ja, det ser bra. Det er prinsippet. Nå har de tørket en stund, så... Nå har de tørket en stund, og så... Det er mulig at dette er stjerneskudd for utendørsbruk, men det vil vise seg. Ja, det der, ja, det der gjør susen. Hæ? Se her, se her. Dette er noe annet enn de pingle. Det er det. Dette har du gjort seg. Ja. Med rødt fosfor og aluminium. Ja.